Exit Førjar er en nødt bok som herjer rekve og Høgne Reisup har givet ut. Boken snur seg lutfaldslige store fraflyttingene ur Førjon. En fraflytting som kan få vanlukkelige avløyngar for det føreska samfunnet. Velkommen til Sjónarhortne. Og i utvarstovene kommet Johan Dahl, landsstyrsmauer, Herman Oskarsson, budskaparfrøyngur, og Sjurur Skåle, som med annet har gjort stora kanning mittlen føringar utenlands. Og vi begynner praten, skulle vi høre en samrøve vi Høgne Reisup, som altså annar av høvundene i nødvendig bøkene om folka fraflytting. Jeg spurte han mittlen annet, hvor store trobladjen vi folka fraflyttingene? Trobladjen at for det første at vi tar å få kvinner i Førjon. Det omlai 2000 færre kvinner i Førjon, mannfolk. Og her er det være færre og færre bøtten født i Førjon. Da satten av trobladjen kunne vi ikke gjøre noe vi som så, men så det kvinnerne som utrolig områdende å fokusere på, og at ikke nærmere at hvordan man kan få det her at største Førjon, og hvordan man kan få det at flytta hjemme til Førja. Hva bør ha tid på at få kvinnerne etter til Førja? Ja, men det ikke en løgn at mer utvikling i seg selv og i Førjon alt avgjørende. Vi tror ikke eisene om du hikker i en minnomsskole, eller om du hikker her utviklingar av minnomstøye, så det konefølge som mer lota, og du sørste eisene at jenter i folkeskola og konefølge generelt klarer seg ganske bedre enn mannfølgene. Og det mest eisene til at her i større måneder mannfølgene leder seg utenlands, at han det var tidlig til utbyggingen i Førjon som så kan gjøre dem at jeg kan komme til hvor jeg lesten og ta velja en konefølg og mannfølg fra utenlands å lese. Og vi vet at en 3-grad hjemme som fra utenlands hadde tidlig parster etter alle utbyggingene og i Førjon om utbygginger til på våre i Førjon innenfor dette øke. Så det ikke evig om at utbygginger vi så sjålen kunne bøte og trur han omstøvende. Men her ser jeg at så vet du sånn har i hova at det også vil dårst at det har utbygginger, men at det løser seg til at det dyrere ikke å gjøre det. Men selvsagt skal man, skal man fokusere, man kan ikke bjøre alle utbygginger opp, man er nødt til at medvurste at det ikke etter hva utbygginger først samfunnet i tørre på at det nytter ikke utbygger folk til noe som de ikke kunne bruke i Førjon eller i en sammenheng. For det første så det i løte en 100 folk som flytter utenlands, eller det alltså fast att ha Førjon minkar 100 folk och akkurat nu. Han skårene sier sånne tror jeg grein at det svære til en Airbus året. Men her er det altså høyre utrolig store menneskeslige avlengar i Førjon, og det som vi eisende røyne at lett jeg tenkt på. Nå har vi 4 caser i båtene her som vi har gjort lenka samrør vi nøkker folk som har valgt å bygge utenlands. Og så er en annen mamma som flott til Førja ved bøtten. Men det for har vært å komme under hoven av problematikken og at skilje det fra tarra støve. Her som vi høyre tarra, hva skal man si, tarra søver om hvor de flott i alle eller hvor de velger ikke å flytte hjemme til. Men Høgne Reisup, hvordan alvarslig heldet du hentet trobladjen vi folk fraflytting være? Det er ikke nevig om at støvene hatteslig. Vi tar ikke hunker i Førjon, vi tar ikke et størst krutsk, eller nærka krutsk, og det kanskje vanlig at det ikke noe om at folk skal tale minkar, men i Førjon, her har vi da, han ikke om at det godt, men allikevel så minkar tale av Førjon i Førjon. Og det er sånn ser utrolig hatteslutt, og nærka som man vil nødt til å gjøre noe vi. Det er selvsagt at politiske skipan hever en stor arbeid tilbant, men så halt jeg eisen og tar ikke meisen fram i båten at nå nevner Johanna og Berge til at hukkboren tjatt i enkelte individen er sånn utrolig områdende at man hever en jævlig hukkbor til at virka og arbeid i Førjon og hun som kvinne hever gode rønter og en leierstarv at arbeid i Førjon. Så det sånn det ikke bare politiske skipan som kan trakke til, men det selvsagt vi til at flytta det rette veien. Men det er ikke området jeg legger dent av at man kan sette sånne arbeidsplasker og folk kunne få til sånne tiltøk. Og i Norrland hos noen som det var god til, men det er helst ikke bare at tåsa og vitja spurningen og skrift. Det skal ikke handles.